Jimmy Carter for president a long time ago in a galaxy far, far away. 4. november 1980, mamma kan jeg slå på TV nå? Det tirsdag og Donald-dag, og du har liksom en mamma. Hvor skal det gå hvis vi ikke vinner i kveld? Da er det akkurat så i Star Wars. Galaktiske tragedie, jeg hilser fra Rogaland. Jimmy, her er din soldat. Mamma lot meg sitte oppe og følge med i sendinger på NRK. Hilde kom på døra, vi får snakkes i morgen. Jeg har viktige ting for en år. Jeg følte meg så en av opprørerne som kjempet så hardt mot imperiet. Vi skulle knuse dødstjern og Chewbacca og jeg, og gjenopprette freden i hele galaksen. Jeg holdt plakaten opp foran fjernsida. Jimmy Carter for president. Jeg sto i sofaen med håpet brennende. Jimmy Carter for president. Alone. På kjøkkenet jeg fikk ost og smørbrød og sene kveldsmat. Og jeg husker godt hvor jeg satt med tusjpennene mine og en papp. Bete jeg hadde fått av pappa. Jeg lagt en plakat så skulle jeg hjelpe til for stakkars Amerika. Jeg holdt plakaten opp